Og nok en corner. Det er en dødballbonanza her. Sarawi mot Ugland. Sanchez Sparka. Blir Smiar Adekugbi. Sarawi skaffer i hvert fall et hjørnespark. Og en ny dødball. Skal Vålerenga slå tilbake? Der fra Joachim Jørgensen, og da blir det overspilt start. Første touchet, oi, oi, oi. Det var gult kort også til Sarawi der, rett utenfor 16. Ja, mer soleklart blir vel ikke et gult kort enn det. Spiller på seg et brudd der, midt på egen halvdel, på vei fram start. Det er alltid skummelt. Sarawi. Og se her, det kan komme mer fra den kanten. Det har 3-4 spillere i boksen også, Vålerenga. Sjala kan skyte. Treffer GIK og start under press. Tar med seg Sarawi. Kommer han forbi her da. Se på unggutten. Dette gjør han strålende. Og så inn i banen. Kommer et skudd her da. Han prøver å løfte over, og så... Det Sarawi gjør, det der er litt sånn drømme. Posisjon blitt litt for unggutten det, når han senker tyngdepunktet sitt og setter fart innover. Så treffer han ikke godt med passningsforsøket sitt denne gangen. Vanskelig for å vinne også, så er det jevne kamper stort sett hver eneste gang de tar imot besøk.